Fotballsäsongen är utsatt, fotboll-EM avlyst, i alla fall utsatt till nästa år och fotbollsspelarna har inte lov till att längre att träna samman men må allikevel hålla formen och Ståle, hur grejer du att upprätthålla formen din akkurat idag? Ja, akkurat nu så befinner jag mig gott på Vestlandet. Jag är alene på i bygden min, för att säga så där är opprinnelig er ifra. Og nå er jeg nede på lekegren og fotballbanen her i Strandvik, som det heter. Og jeg er helt alene. Det er ingen andre, og jeg har med meg en del utstyr og ja, holder formen vi liker på denne måten i dag. Ja, jeg tror man lener deg litt lengre bak, Ståle, så vi får med hele hodet ditt her. Men du, hvordan er treningshverdagen din som fotballspiller akkurat nå? Nei, akkurat nå er han jo veldig ensom. Det er vel det som beskriver kanskje det best. Ensom og nok så amputert. Ja. Men, dere er jo en gjeng som er vant til å trene sammen og være mye i lag. Hvordan oppleves den situasjonen å være helt ensom da? Nei, for en sosial bergenser som meg så er det litt tider litt grann, at det går på veggen da. Men jeg kommer meg gjennom det og ja, jeg kan ikke klage på det at jeg har det veldig bra, og vi har det veldig fint akkurat sånn som det er nå. Men det er ja, det er kjedelig. dere trener jo for å bli bedre som lag. Hva betyr det for en lagspiller å ikke få den type treninger da? Nei, det er jo noe som er svært viktig, den relasjonelle biten. Det er samhandlingen innad, lagdeler, og bare det å være som gruppe. Den gruppemoralen er jo noe som kan ta et lag langt. Men samtidig så er jo lagidretten bygget opp på den individuelle ferdigheten da. Så vi får jo bruke denne tiden her til å peise på den individuelle ferdigheten med ball og fysisk, sånn at vi faktisk er rustet når den tiden kommer da vi møtes igjen. Du, dere er jo vant med å ha ferie i jula og drive med egen trening der. Nå blir det veldig strenge krav til egen disiplin her. Tror du vi risikerer når tippeligaen starter igjen at han er gjennomsnittsøkt vekt og har økt i tippeliga på grunn av lite trening? Nei, jeg skal i hvert fall dra ned den gjennomsnittsvekten, så det skal jeg ikke være redd for. Men jeg tror ikke noen ting på akkurat det med i forhold til det. Vi er profesjonelle utøvere, og Norge og idrettsutøverne i Norge er jo kjent for å ta vare på kroppen sin på en veldig spesiell måte. Og det er jo noe som ryktes i Europa og rundt om i verden at norske spillere vil vi ha på grunn av at de er veldig profesjonelle og at vi tar vare på kroppen vår. Så vi er opptatt av det. Dere er jo vant til å være mye i lag på stadion og ha det sosiale der. Hvordan holder dere kontakten nå da, Ståle? Nei, du ser jo hvordan det er i forhold til sosiale medier. Det er jo den ene utfordringen mellom fotballspillerne og fotballfamilien etter den andre. Alltid fra å trikse med doruller til å, ja, kan vi si, å legge ut et bilde der du skårte et mål tidligere, et eller annet. Sant? Så det, hva blir det neste? Men vi snakker jo selvfølgelig på sosiale medier, Snapchat, Instagram, og våre plattformer der vi kommuniserer innad i gruppen. Snakker dere noe om 2020-sesongen? Hva tror dere om den? Selvfølgelig snakker vi om 2020-sesongen, og det går vel mer i at vi motiverer hverandre da. Så det er det vi er hovedsakelig fokus på, at vi motiverer hverandre til å trene bra nå når det er ikke fellestreninger. Og ja, vi savner jo det samholdet, sant? Så da er det noe med det å holde hverandre i gang. Og gjerne pushe hverandre i tillegg. Ja, og fotballspillere bruker jo også ofte mye av fritiden sin til å se på fotballkamper. Nå er det jo magert av det, og hva har du brukt tida utenom egen treninger til nå da? Nei, altså jeg bor faktisk på en hytte 10 minutter fra min mor og far da, her ute i Strandvik. Det er der jeg holder til nå. Ja, så sies jo at vi skal ikke være på hyttene. Men det er faktisk, dette er jo et unntak for min del, for jeg kan jo ikke være hjemme med min mor og far. Så sånn sett, så bruker jeg tiden min på å løpe. Jeg løper mye i skogen, for jeg bor og har en hytte nær sjøen og i skogen, så jeg løper mye der. Jeg løper mye i fjellet, og i tillegg så blir det å se ned litt fotball på. Vi har en egen sånn plattform der vi kan se tidligere kamper av oss selv. Så vi har, det heter Mediabank.
Og alle spillerne har jo tilgjengelig dette verktøyet her. Så det er jo en fin måte nå å bli kjent med både Mediabank og seg selv i tidligere kamper, så du kan lære mye av å se på deg selv og se på andre. Og så blir det i tillegg til å google litt YouTube og, ja, og holde motivasjonen oppe. Har du noen gamle favorittkamper, både med deg selv og kanskje internasjonale kamper, du kan anbefale å trekke fram igjen? Noen høyder da? Altså, vi har jo en del kamper, men vi spilte jo noen gode kamper i fjor mot de gode lagene i Norge. Så jeg tenker liksom litt i forhold til cupkampene i fjor, er jo noe verdt å se igjen. Rosenborg, Viking og Molde-kampen, der kan vi lære mye. Også vi kan holde oss oppe taktisk, for der leverer vi på et høyt norsk nivå. Og så er det det med å se igjen de situasjonene der du er god. Da. Så av internasjonale kamper, så blir det mer for min del at jeg liker jo de kampene med der Solskjær avgjør fra med The Travel, da. Så du har jo sånne gamle tider som du kan se på, bare for et smil om munnen. Ja, ja. Bayern München-kampen? Ja, det er den jeg tenker på. Ja. Så det er jo alltid gøy å få tilbakeblikk på. Vi var jo knapt født. Hvor lenge du skal være på hytten nå, da? Nei, altså nå har jeg vært i karantene en uke på hytten, og ja, jeg går på veggen. Det er jo helt vilt. Men det blir vel en godt i hvert fall en uke til, da. Det er jo 2 ukers karantene, og det er jo bare å følge reglementet og følge det myndighetene sier, og ja, tenke på de som er rundt deg i forhold til det med smitte, og uansett om jeg ikke har symptomer, og kanskje ikke de rundt meg eller de ja, i bygden her har symptomer, så er det rett og slett bare å være påpasselig med alt, og håndhygiene er jo ekstremt viktig. Ja, hva ser du for deg nå da, etter den siste uka i karantene, du skal tilbake igjen til Ålesund, så blir du bare sittende i karantene der, og i og med at du kommer fra Vestland? Jo, jeg har hørt rykter om det da, at jeg må sitte i 2 nye uker i karantene når jeg kommer, men jeg håper at det er et lite vindu at, i forhold til en åpning, for vi skal jo være i karantene det til 26. mars, at det er en åpning i la at vi som har vært i karantene kan slippe i hvert fall 2 nye uker da. Da kan du, hvis du har en ekstremt sosial og utadvendt bergenser eller hordalending som er alene på hytte, så kan vi risikere litt av hvert på sosiale medier kanskje. Kan vi forvente noen spenstige challenger og utfordringer fra Stålinjo? Akkurat nå så sitter jeg faktisk på det, hva er det jeg kan faktisk gjøre? Det er akkurat det som går rundt i hodet mitt. Nå trikset jeg med denne dorull, det var liksom, ja, det var greia. Vi må finne noe nytt. Vi må ha noe mer, ja, vi må ha noe mer, kanskje litt mer ekstremt, eller litt mer funny. Kanskje en av bade-challenge, eller et eller annet. Kanskje mer ball i tillegg. Vi venter i spenning, Ståle, på hva du finner på. Og den som er interessert i å se hva Ståle finner på, han finner det på sosiale medier selvfølgelig. Og uansett så får du ha lykke til i karantene, Ståle. Og så regner vi med at når vi kommer tilbake, når vi får bergenseren hjem igjen, så har han en utholdenhet som ikke verden har sett før.